jeg heter Jon, eller Blaster 5, og i dag så er det fredag, og da er det tid for Free For All fredag. Denne gangen med Akimbo FMG 9 Only. Det er nok ganske mange som ikke har sansen for, men jeg tenkte bare jeg skulle prøve det, bare for gøy, bare for å se på en måte hvor bra det går an å spille med de, så lenge man tilpasser seg, så lenge man tilpasser seg det området man er i, og setter opp perks og sånn i henhold. Og det funket veldig bra, det funket ikke bare litt bra heller, det funket helt ekstremt bra, egentlig. Så, så da får dere se en runde med det. Det er uten tvil mulig å få mo av med bare FMG 9, Akimbo og Specialist. Det er det ikke noe, det er det ikke noe tvil om at det går an i det hele tatt. I dag tenkte jeg bare, skulle bare kort snakke om litt forskjellig stash. I den forrige videoen så spurte jeg om folk hadde trykket på like, og det var litt fordi det hadde vært gøy å slått den gamle rekorden, som var på ca. 602, og litt fordi det hadde vært morsomt å se forskjellen på hvor mange som liker til vanlig, og hvor mange som liker hvis jeg faktisk spør om det. Vanligvis er det sånn 100-200 stort sett ish som liker videoen. Når jeg spurte nå, så var det, når jeg lager den videoen her, så var det 603 som har liket den videoen på rett i underkant av 2 døgn. Og det er helt drøyt. Så vi har slått den gamle rekorden så fort. Og det er helt drøyt. Jeg er kjempeglad for det. Det er ikke det at det betyr noe, det kommer ikke til å gjøre noe stor forskjell på kanalen eller noen ting, men det var bare kult å se hvor fort det gikk. Så det synes jeg var veldig morsomt. En annen ting er det strengt tatt nødvendig å måtte be om likes, på en måte? Det er litt sånn touchy tema, jeg vet at man skal ikke kreve noe og sånne ting, men det er på en måte ikke heller det går på, det er ikke det, jeg skal ikke kreve noen ting. Dere må like videoen akkurat når dere vil, og dislike hvis dere ikke liker den. Det som er viktig for meg, det er, eller det jeg hadde satt pris på, det er at hvis det er en eller annen video dere ikke liker, så trykk gjerne på dislike. Det er bare en fordel, egentlig, for da vet jeg om det er en type video som jeg burde gjøre om på, eller ikke burde lage igjen. Og jo flere som trykker like på en video, jo bedre vet jeg at det er sånne type videoer dere liker. Når det kommer til likes, så har ikke jeg bedt om likes på veldig, veldig, veldig lenge. Fordi i Norge så kommer ikke det å bli millionær å drive med dette uansett. Dette er noe man gjør på ren veldedighet, og det er veldig morsomt å drive med det. Men det jeg tenkte jeg skulle informere dere om, det er at jo flere som trykker på like, jo større sannsynlighet er det for at andre ser at dere har likt den videoen, og sannsynligheten for at kanalen vokser enda fortere. Så det hjelper meg faktisk veldig hvis dere gidder å trykke på like. Det tar, ja, hvor lang tid kan det ta? Et par sekunder kanskje, hvis det er det en gang. Så hvis dere hadde giddet det en gang iblant, eller hver gang, det kan dere svare på det i kommentarfeltet. Hvis jeg lager 3-4 videoer i uka, som dere synes er nice, som jeg så å si ikke får betalt for whatsoever, fortjener jeg en like? Er det ikke? Det må nesten dere bestemme, men skriv det i kommentarfeltet. Jeg kommer aldri til å, med mindre dere sier at det er greit, så kommer jeg aldri til å begynne å be om likes i hver eneste video. Men å få en like i ny og ned, det er kult. Det går utrolig mye tid med på dette her, og det gjøres gratis, eller så å si. Så det gir i alle fall meg veldig motivasjon, så hvis jeg smiler når jeg har fått ny likes-rekord. Det gir meg utrolig motivasjon å se at folk gidder å trykke på liker, eller liker faktisk, like eller liker. Det blir veldig mye snakk om likes her, men for meg som bruker mange timer på dette her i uka, så er det på en måte en veldig, å se at dere kommenterer, se at dere er aktive, se at dere liker det jeg driver med. For de som ikke liker det, så skriver de, ja, jeg likte ikke det og det, jeg kan gjøre det annerledes. Og det er utrolig motiverende å se at folk i det hele tatt interesserer seg for det. Så det synes jeg er utrolig morsomt. Det er også sånn at YouTube har endret seg en del, og de har fjernet ikke aktive abonnenter. Og nå er det sånn at jeg har snart 7000-ish, 6700 eller sånn nå. Og det er ca. 3-4000 som ser hver video. Jeg vet at det er mange som ikke får den i subboksen sin, så jeg kommer til å lage en video hvor jeg skal informere om hvordan man kan
hva man kan gjøre for å få en mail hver gang jeg legger ut en video. Fordi, og det ikke for min egen del, det flere, for jeg vet at dere hadde ikke vært abonnert på den kanalen her hvis dere ikke hadde lyst til å se videoen. Det setter jeg veldig pris på, derfor ønsker jeg bare å tilby det beste produktet som mulig. Og så ønsker jeg at alle dere skal få muligheten til å se hver eneste video hvis dere har lyst til det. Og da kan dere selvfølgelig velge om dere ønsker å gjøre det med mail eller ikke. Men jeg vil gjerne ta en screen capture av det på en måte, så jeg kan vise dere hvordan man gjør det, og det skal jeg gjøre så fort jeg har mulighet. Eller sånn, det så går det relativt greit med FMG 9 Akimbo. De er beast, de var beast, de har blitt nerfa to ganger, de er fortsatt beast, det er ikke noe tvil. De skulle vært nerfa herfra hjem. Jeg håper ikke jeg får noe hate fordi jeg bruker disse her. Det er rett og slett bare for å vise hva de våpene faktisk er kapabel til. Spør du meg, så skulle det vært en primary, det er ikke noe tvil. Det er, med en gang du slenger på steady aim på disse her, så er de helt sinnssyke, og det ser man jo på gameplay her. Og jeg flyr ikke rundt på hele mappet, men jeg holder meg cirka i et område, akkurat på samme måte som man ville spilt med en shotgun. Og spør du meg, så inconsistent, eller så, det er ikke mulig å stole på shotgunen hjemme i tre sånne her nå, så da vil jeg faktisk heller bruke FMG 9 Akimbo. 33, det sier seg selv at det er ikke noe dårlig score. Jeg synes det er en kjempebra score. 10 KD med secondaries, det er helt latterlig. Ellers så vil jeg bare takke alle sammen for at dere ser på. Jeg setter utrolig stor pris på dere, det skal dere vite. Jeg sier det ikke ofte nok, men jeg sier det nå. Og så ønsker jeg alle en riktig, riktig, riktig god helg. Og så håper jeg dere koser dere med musikken i outroen, for den vet jeg at de fleste liker. Ha det bra.